Ok, vi samles her. Kan dere sette fra dere sekkene og finne fram nista? Ingen går ned til vannet, ok? Jakob og Trym! Jeg sa at ingen skulle gå ned til vannet. Nei, nå er det Jonathan. Her kommer jeg foran, da. Ja, det er din tur. Nei, det er sånn. Du var forrige gang, da er det Jonathan nå. Så! Unnskyld. Ses vi neste helg, da. Så seiler du ikke barnehage, så tosser. Unnskyld. Ok, da ses vi neste helg. Ikke stress om det der kripos. Ha det. Unnskyld. Unnskyld, hun mistet den her. Takk. Velkommen til oss. Det kan ikke stemme. Gud, jeg får prate med han at han får justere de her innstillingene. Shit. Funker ikke. 10 ganger mer enn du har i. Hei. Jeg ser etter Jørgen Rognlien. Hvis du går inn neste dør, står han der. Ok, takk. Hva er det henne, tror du? Herregud, da. Hun så en duger for FBI, men ikke for Kripos. Er det det du sier? Kjære deg, Jørgen. Med så mye ressurser og tillit som dere har fått, så er det ikke rom for å feile. Og hun har da ikke nok praktisk erfaring. Har hun overhovedet sett et lik? Der er du jo. Men herregud, velkommen til oss. Du må hilse på Kristin Kraft Jensen, der, avdelingslederen vår. Velkommen til oss. Iselin gjorde det. Det skal bli spennende å følge deg, Iselin. Takk. Jeg ser frem til å få litt praktisk erfaring. Ja, du må jo hilse på teknikken og dataeksperten vår. Ja, Radine, vær så god. Bare kom. Hei. Dette er Iselin Jorde som skal jobbe hos oss, og dere får presentere hverandre. Ja. Yngve, ja. Dataansvarlig. Dataekspert. Selima. Iselin. Velkommen. Takk. Du har vært i staten da, har jeg skjønt? Ja. Nettopp kommet hjem. Yngve, kan du komme litt da? Så det er like av en ung gutt dere har funnet. I vannet. Ja, vi kom. Ja, det er altså en 14-årig gutt som er funnet i Vingeren. Det er et vann ved Kongsvinger. Han og søster har vært savnet siden fredag, og søster har fortsatt ikke funnet. Iselin! Jeg har gjort klar den her til deg. Din nye beste venn. Takk. Ja, men du ser jo helt for jævlig ut. Det er min uke, så jeg har bare sovet litt. Sten Olav, dette er altså Iselin, den nye profaren vår. Hun kjører med deg. Okay. Ja, hei. Takk for sist. Hei. Velkommen. Takk. Ja, skal vi... Sett deg der, da. Da har vi satt i gang søk både nedover og oppover langs elva, og helikopteret er på vei. Bra. Altså, jeg har ikke funnet noe spor etter søster. Ja. Jeg kan jo ligge et par dager i vannet. Absolutt. Ja. Vi får se om simkortet kanskje gir noen opplysninger om det. Takk. Ursäkta.
Beklager. Var det greit, eller? Ja. Unnskyld. Nei! Du må stå her. Hvor Monica? Det vet vi ikke enda. Vi må finne Monica! Adrian og Monica ble sist sett da de gikk fra skolen her. Foreldrene skilte seg for 2 år siden. Faren er gift på nytt. Og denne helgen skulle de være hos faren. De bor her, men de dukker aldri opp. Og så blir broren da funnet i vannet. 6 kilometer fra skolen. Ja, så hvordan kom de seg dit? Kan jo sittet på med noen, selvfølgelig. Noen de kjente. Skulle troligvis denne noen har sagt til. Yngve, kan du få frem en oversikt over kjenninger som muligens befant seg i området? Ja vel, sjef. Iselin kanskje har en gjerningsmannsprofil til oss redan. Jeg må nok snakke med foreldrene først. Ok, og den siste av foreldrene som så dem var moren, så da er det vel best å begynne med henne. Ja, hun heter Jeanette Hunstad. Bra. Stenola, du tar med deg Iselin. Ok. Lykke til. Takk. Monica, vet han noe mer om henne? Nei. Ja, vi sier jo selvfølgelig fra med en gang vi vet noe, ikke sant? Ja. Når var det du fikk vite at de var borte? Lars ringte. Ved 5-tiden. Hva tenkte du da? Jeg ble livredd, selvfølgelig. Hva gjorde du? Jeg løp. Jeg løp ut og letet. Adrian! Monica! Bare løp og løp og... Kjørte ikke? Jeg hadde ikke råd til å beholde hverken hus eller bil etter skilsmissen, så jeg løp. Ja. Ga meg noe å sove på. Krisepsykologen? Ja. Jeg kommer sikkert til å trenge det. Mm. Har barna egen PC? Nei, vi har bare en. Er det greit at vi tar med oss den? Ja, selvfølgelig. Disse helgene hos pappaen og stemoren, var det noe barna gledet seg til? Hva skal jeg si? Altså, Lars er en veldig fin pappa. Og Caroline, hun prøver så godt hun kan. Det er sikkert ikke så veldig lett for henne heller. Hun kom jo rett inn i en ferdig familie. Og som Helles turen i fjor, for eksempel. Hva skjedde der da? Bare skar seg fullstendig. Monica ringte hjem og gråt i telefonen. Ja, det endte med at jeg måtte avbryte hele ferien. Jeg måtte dra til Gardermoen i buss og hente dem. Profile. Hva tror du om moren da? Nei, jeg tror hun er i sjokk, og hun virker litt ensom. Ja. Hva? Nei, takk. Jeg får håpe vi får litt mer ut av faren og stemoren da. Ja, da er det lov til å bli bitter på nye samboeren til eksmannen sin. Og for det regnet med at barna var her da dere kom hjem fra jobb, ikke sant? Jeg jobber ikke akkurat nå. Jeg er sykemeldt. Hvor langt er du på vei? 7 måneder. Hvor var du den dagen da? Her. Ja, og så var jeg en liten tur på butikken.
Jeg gikk meg en tur i 2-3-tida, kanskje. Jeg tenkte kanskje at ungene hadde blitt med noen venner hjemme, og kanskje de spilte dataspill eller hørte på musikk ettersom de ikke tok telefon. Ja, vi ringte vel til alle på klasselista. Har du den lista her, eller? Vet ikke. Ja. Lars? Unnskyld meg. Jeg klarer ikke å være alene i leiligheten. Ok, Per. Han er det samme også nå, ok? Ok. Skal vi holde sammen? Ja. Hjelp meg, Anne. Utenfor Kongsvinger så letes det nå med sporhunder både oppover og nedover elven. Den savnede Monica Hunstad hadde på seg en lilla jakke, kort skjørt og en skolesekk av merket Norheim. Vi har sjekket datatrafikken. Det ser ikke ut til at det har vært noen usual suspects i området. Jeg tror du skal kolla på SIM-kortet og bare legge til søtvatten, så det burde jo være lesbart. Ja, det ser fint ut det, skal vi se. Ja, mobbing er jo et problem på alle skoler, og vi hadde et dårlig rykte en periode. Ja, det har vi ikke lenger. Ja, det skjønner jeg. Så her er det i hvert fall kortet mitt, så kan du bare kontakte meg hvis det er et eller annet. Ok. Flott. Takk skal du ha. Ha det bra. Hei. Det er jo veldig fin tone med din her, da. Kommer dere til å finne Monica? Går dere i klassen hennes, eller? Mhm. Er det en blotter som har gjort det? Mamma sier vi ikke skal leke med han. Hvem da? Han som gir bort godteri. Hvordan ser han ut da? I følge en jente her så ser han helt vanlig ut, og så kjører han grønn bil. Ja, du har ikke en litt mer generell beskrivelse da? Han deler ut godteri. Godteri, ja. Det var oppfinnsomt. Ok, lykke til da. Ja. Nei, vent litt. Jeg har mobiltrafikken til Adrian her. 10 ubesvarte anrop fra han Lars Hunstad. Ja, det er faren. Han sa det at han hadde ringt mange ganger. Det er mest trafikk med dette nummeret her. Anette Olsen, hvem var det? Vi har ringt hverandre mye. Ja, og en hel drøss med sms'er. Gjøre lekser i dag hos deg, natt i natt. Det er kjæresten. Anette, hva var det som egentlig skjedde på den der Hellas-turen? Ja, hva skjedde da? Dritdårlig stemning. Ja, den ble helt krise. Men jeg tror det ble venner igjen etterpå. Med stemoren? Mm. Men følte du at Adrian trivdes hos pappaen og stemoren sin, eller? Han sa at han heller ville bodde her hvis han kunne. Så du er altså profesjonell profiler, du, altså? Er det? Ja. Helt på ekte. Helt på ekte. Kult, da. FBI Quantico. Nå, profiling er ikke akkurat det samme som etterpåklokskap, egentlig. Tror du det? Enten så er saken liksom helt krystallklar, eller så er det så koko at det er helt umulig å forstå den. Ja, men koko kan jo også være så mangt. Er du fra Oslo? Ja. Har du søsken? Er du enebarn? Hatt en fin oppvekst, eller? Du kjører for fort. Ja, det er ikke like gøy å bli utsatt for profiling, kanskje? Nei, men du kjører for fort. Ja, du sa det. Du burde kanskje... Kan kjøre enda fort, ja.
Jeg sliter med å finne på godisgubben, altså. Ja, men han kjørte trolig en bil. Det her bilspåret hittade vi i natt, vid vattnet. Det är visserligen långt bort ifrån där pojken hittades, men det stämmer helt överens med hur strömmen har varit de senaste tre dagarna, och det är färskt. Vad slags bil är det? Det är en europeisk storbil. Ja, obduktionsrapporten, gutten död av drunkning, och det är ingen tecken på yttre våld. Ja, så han kan ha fallit i vattnet då. Systern prövade att rädda honom, de drunkna. Nej, men de kunde svämma. Så någon eller noe må ha holdt han under vann. Ja, men hva med Monica da? Nei, hun ser ikke sånn ut. Så hvis dere skal finne henne, så må dere vite hvordan hun ser ut. Sånn ser hun ut nå. Jeg skal sende bildene til Kongsvinger politiet. Det er de som tar seg av søk. Kongsvinger? Hvorfor er ikke dere ute og leter? Vi prøver å forklare et over hendelsesforløp og jobbe med å finne en eventuell gjerningsperson. Da. En gjerningsperson? Eventuell. Bare la deg få gjøre jobben, ok? Jeg trenger den hvis dere finner henne først. Får ikke sove uten. Jeg har funnet ham. Godiskuben. Ulrik Jansen. Overgrep? Nei, forsøk på frihetsberøvelse. Løslatt i juni. Og se her. Mannen klarte å lokke med seg en 7 år gammel jente inn i bilen. På skoleveien ved å gi henne godteri. Jenta klarte å rømme da mannen stoppet for å kjøpe sjokolade. Hvor? Ok, det er bare et par mil fra oss, eller? Ja, hva slags bil har han da? Han er registrert på en Peugeot. Ja, det stemmer bra. Og så jobber han som bruktbilseller da? Nettopp derfor så kan han ha tilgang til alle bilmodeller. Hva tenker du, Iselin? Motivert av ambisjonen om å få fullført det han ikke fikk til med den andre jenta, kan ha utløst en mer målrettet aggresjon hos han. Og gjort ham til drapsmann. Du, jeg var her på fredag og kikket litt. Og så, ja, nå husker jeg ikke helt, var det deg jeg snakket med? Jeg bare klargjør dem, ja. Men du var her? Ja, jeg er her hver dag, jeg. Tenkte kanskje bare du var ute og prøvekjørte en av bilene her, eller? Det hender vel at du gjør det. Dette er en Audi, ja. Dette er jo litt sånn jeg er på jakt etter, vet du. Pen inni, ja. Kan du få prøvekjørt den her, eller? Skal jeg høre med sjef. Takk skal du ha, det er bra. Nei, det er Sten-Olof. Vent litt. Det var en stor europeisk bil, ikke sant? Jeg har funnet bil. Ja, men jeg har den. Pappa har den. Ja. Du får den i kveld, jenta mi. Ok, så har pappaen, så kommer pappa med den hjem i kveld. Bare ta den. Greit? Ok. Vet du, har du sett en liten hvit kanin? Et eller annet sted? Nei. Men det satt jo der! Men du, hva med pandabjørnen da? Eller den der grisen, eller... Du har status som mistenkt og har krav på forsvarsadvokat. Er du innforstått med rettighetene dine? Ris litt avhør, hvorfor det? Gi henne litt tid, da. Hun er helt fersk. Hun tok det kurs i avhørsteknikk i vinter. Ja. Og fortell meg nå, Ulrik, hva
skjedde den dagen. Ingenting? Ingenting? Ingenting skjedde. Hvis hun roter det til nå, så er det deg det går utover. Ulrik, har du en diagnose? Ifølge rettighetene dine så trenger du ikke å fortelle noe. Kanskje du skulle ta over? Ja, beklager. Stå her litt med meg, da. Hør her, han der, han har en hjerneskade, eller han er i hvert fall lettere tilbakestående, og det er helt uforsvarlig å fortsette dette og avhøre her uten at vi har avklart om han har en diagnose eller ikke. Hvor er Monica? Ok. Du lånte den Renaulten. Så kjørte du den til. Sal, kan du være sånn å slippe oss her? Hva er det du driver med? Se på det bort! Jeg vet at du drepte Adrian. Så vet jeg at du tok med deg Monica i bilen din, at du kjørte et eller annet sted. Hæ? Låste henne i et eller annet sted og gjorde et eller annet med henne. Hvor er henne nå? Hva har du gjort med henne? Jeg gjør ikke sånn. Jeg gjør ikke sånn! Sånn gjør jeg ikke. Nei. Jeg vil bare leke med henne. Hvem da? Sofia. Se på bildet. Hvor er Monica? Unnskyld. Det er besøk. Stein Olav Bråten. Han er litt opptatt akkurat nå. Ja, men du kan jo snakke med oss. Kom. Jeg har tenkt så mye på det. Ja, det at de fant den i vannet. Vi hadde et par gutter som drev å plage noen andre en periode. De jaga noen medelever ned til vannet og tvang dem til å dukke under. Kan det ha vært noen av navnene på denne lista her? Hvis du bare kan sette et kryss. Ja, får jeg jo selvfølgelig ikke noe mer ut av han og den der jævla metakommunikasjonsdritten til Slim. Faen, sitte med stein, sier jævla dritt. Ja, det var väldigt tråkigt att höra. Men är det så att bilspåren från vattnet stämmer inte alls överens med Renaulten? Jag hittar inte heller några som helst spår efter barnen inuti bilen. Vi har ingenting som binder Ulrik vid fallet. Tyvärr. Nej, det är ju inte han aktuell så har vi ingen. Helvete. Vi må ta en prat med de här guttene i klassen till Adrian. Kan jag ta det alene imorgon? Tack så mycket. Ja. Er du frekk, eller? Hør at jeg har dynka noen. Hvem har sagt det? Rektor? Er det sant, eller? Vi bare døper den. Døper den? Ja, det er humor. Se her.
Ja, det var gøy. Gjorde du sånn mot Adrian nå, eller? Hei, det. Du var Adrian venn med de gutta her. Han var før, men så gadde han ikke mer etter det med hamsteren. Ja, de testet om en hamster kunne puste under vann. Sånn humor har de. Nei, herregud, er det lov å legge ut sånn på nettet? Nei, nei. Altså, voldelig video fjernes som regel ganske raskt, men... Hva skjer nå? Ta og prøv å søke på hamster. Drukner. Der er det, vet du. Nå har vi naturfagseksperiment. Vi skal sjekke om den her klarer å puste under vann. Stær, ja. Du er sjøk, mann. Bra. Se. Nei, han klarte seg ikke. Han er død. Fail. Det er skjønt han ikke klarte seg. Vent da, stopp. Og så spol tilbake. Spol tilbake seg på refleksjonen i vann der. Kan du gå tettere inn, eller? Mhm. Ser du det? Gå litt. Kan dra opp kontrasten. Bra. Er det Adrian, eller? Ja, Adrian som filmer. Ja, han var med på det. Ja, han var med på det, ja. Etter det der så ville han ikke mer. Og så sladret han til læreren, og så ble han sammen med Anette. Anette som var skolens vakreste tjej, og som alle ville ha. Hvorfor likte du ikke Adrian da, som var så gært med han? Vet du hva jeg tror? Jeg tror at han fikk jævla mye oppmerksomhet på skolen, for han var sammen med den peneste jenta der. Dere skulle liksom tøffe dere litt. Hei, stopp på deg! Vi døper den! Så fortell meg nå hvor Monica er. Du er faen meg syk i huet. Hør på meg nå, Ruben! Vi har sett den videoen, skjønner du. Vi har funnet Adrian drukna i vannet. Hvis ikke du forteller meg hvor Monica er akkurat nå, så skal jeg sørge for at du må bo på institusjon helt til du blir voksen. Ser du ikke hvordan gutten låser seg helt, da? Den er jo helt feil. Ja, nei, han er kanskje litt mye. Cowboy. Litt. Jeg har funnet Monica. Vem är det nu då? Kom igen då. Oj, helvete, det är faren. Nej. Islin! Hvor er du skallen? Jeg må til Oslo. Ja, går det bra? Jeg vet ikke. Ja, om han ikke klarer det her, så bare låt han åke. Jeg tror ikke jeg kan ta den jobben allikevel. Det er helt annerledes enn jeg trodde, Peter, og jeg... Skjønner. Blitt for stort å si pappa, han. Nei, men jeg... Slapp av. Jeg mistet fokus. Og så ble jeg redd. Den mannen
sitte trygt bak muren og kommer aldri til å gjøre det nå igjen. Aldri. Jeg hadde gledet meg sånn til å begynne å jobbe og... Ja, bra, bra. Man skal ikke få ødelegge det, Johan. Jeg har funnet henne også i vannet. I en bil. Din bil. Det må være Adrian. Hvordan? Det må være Adrian. Han har kivlånt bilen før. Det er kult. Hvor har du lyst til å kjøre nå? Adrian Torstein! Det er ikke første gang i det hele tatt. Det er bare veldig, veldig sjeldent at det ender så tragisk. Ja. Hvor er Iselin? Hun bare stakk. Fruktansvärt oprofessionell. Gjorde hon det, då må vi ju ha en samtal med henne då. Ja, och vad ska vi säga då, menar du? Hej! Åh, hej, Slint. Jörgen, blodanalysen är klar. Tack. Nej, men... Vad då? I himmel. Se på det här. Nej, men vad fan? Alltså, det är skyhöga värden av bensodiazepiner. Ja, Selim, vad säger du då? Bensodiazepiner är ett ämne som används i antidepressiva medel. Jag menar att Monica kan ha sovit och drunknat. Jag menar att hon var medvetslös när hon drunknade. Adrian också? Det är svårt att säga. Han vägde ju dubbelt så mycket som sin syster. Men påverkad, avtrubbad. Ja, och ja, mer än nog att inte kunna göra motstånd och så. Absolut. Så hur han fick det i sig? Det setet der er vel innstilt for et barn? Ja, eller en liten voksen. Høgst 61 i så fall. Altså, vi vet jo at stemor og barn har et anstrengt forhold. Kjæresten til Adrian bekreftet jo det at Hellasferien ble avbrutt på grunn av en krangel, og jeg opplever at Caroline har et stort kontrollbehov. Hun fikk utskrevet Valium i 2004. Hun sa hun gikk til butikken, ikke sant? Ja. Hun bestilte taxi klokken 3:30 fra mobilen sin. Hvorfor i all verden har hun ikke sagt det? PSPD, det er Inge. Hun var absolutt inn til avhør. Det har vært husbråk hos Hunstad. Ekskona og stemorna røkket i tottene på hverandre. Hvor er stemorna nå? Hun ble sendt på sykehus. De var redde hun skulle føde. Jeg vil ha tilståelse fra den damen der før hun føder. Hei. Går det bra? Ja da. Det roer seg sikkert når Jeanette flytter ut. Jeg må nesten be deg fortelle hva du gjorde på fredag. Du sa at du var på butikken ved 2-3-tiden. Du fikk utskrevet Valium i 2004, stemmer det? Ja. Både Adrian og Monica hadde skyhøye verdier av beroligende midler i blodet. Jeg vet at vi ble enige om at vi ikke skulle. Kan du nå fortelle meg hva du gjorde i de to timene? Jeg dro på ultralyd. Jeg måtte vite hva det ble. Det ble jeg. Thank you.
Ja, det var det gynekologen har akkurat bekreftet Karolines forklaring. Det må være noe vi har oversett. Nei, jeg er ute i Gokke, Kongsvinger. Nei, nei, men det der har jo visst om så lenge. Nei, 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 nei. Du, nå er det bare barnslig, Camilla. Du, vi snakker om dette her senere. Nei, nei, nei. Ok, jeg legger på. Tidsklemma? Det gjør å fucke opp hele frihelgen min for å, liksom, for å straffe meg, da. Så er det jo selvfølgelig bare unge å gå utover. Hvorfor driver dere dame på sånn, egentlig? Hun har vel fortsatt følelse for deg, da? Ja. Det var hun som kastet meg ut av huset, altså. Jeanette mistet huset og mannen. Ja, moren til barna. Ja. Og nå ville barna forlate henne. Kjæresten til Adrian sa jo at han ville flytte til faren. Husker du det? Hvis ikke hun skulle ha barna, så skulle ikke de heller få det. Husker du de sovepillene hun hadde, fått av krisetimet? Ja. Ga meg noe å sove på. Krisepsykologen. Krisetimet skriver ikke ut resepter. Nei. Det er fastlegen som gjør. Hei, Iselin. Ja, vi er inne på siden hennes nå. Nei, hun har altså holdt på hele tiden med dette spillet. Farmville hele kvelden. Det er vel litt rart. Vent litt, jeg tar på høytaler. Hun sa jo selv at hun løp og lette etter barna hele kvelden. Adrian! Monica! Vent, her står det evig eies kun det tapte. Når på døgnet skrev hun det, Jørgen? Ja, hun skrev det på morgenen mens barna var på skolen. Jeanette! Jeanette! Hører du meg? Hun tok mannen din, og huset ditt, bilen din, alt. Og nå skulle jeg latt ungene mine være i fred. De skjønte jo ikke at hun manipulerte dem til å velge hun. Velge henne? Ja, hun fikk det til å ville flytte inn her. Men hva med meg? Jeg er jo mamma. Det er jo jeg som er mammaen deres. Mine unger, de tilhører meg. De kan ikke klare seg uten meg. Men Jeanette, beholdt du nøklene til bilen? Adrian sa til meg at jeg alltid er så sliten. Jeg er veldig sliten. Jeg vil dø. Jeg vil dø med de. Klarte det ikke?
Jeg hittet din lilla kompis. Åh. Bra jobba. Iselin!